Harald Berner studenthus har kanskje Oslos råeste takterrasse. Her er det god plass til å samle venner på sommeren for å chille og nyte den fine utsikten. Det ligger rett ved siden av nye Carl Berner torg, butikker, kaféer, restauranter. Og så er det jo gangavstand til nesten alt annet. Uteliv på Løkka. Utsikten fra Olanar. Torshovdalen. Men nå må vi finne ut hva slags folk som bor her. Bli med her. Oi, her er cribben. Wow. Kan du beskrive leiligheten din? Ja, det er rommet her, som er 15-16 kvadrat. Og så eget bad, og det er ganske digg. Og så deler vi kjøkken, og så er vi er 6 stykker som deler. Hva er det beste med å bo i en SIO-bolig? Alt er inkludert. Da. Så når du på en måte betaler leia, så har du på en måte alt inkludert. Du trenger ikke gjøre så mye mer. Og så, hvis noe blir ødelagt, eller så kan du ringe vaktmester, og så ordner ting seg. Så bra. Jeg er ganske fornøyd med tanke på prisen og beliggenhet. Ikke minst, du har jo alt ved steinkastet unna. Vi har ganske feit takterrasse her. Det er jo ganske digg, i hvert fall nå når det er sommer. Og så er det bra kollektivtransport, mye butikker, matservering, puber, har det du trenger. Også ikke minst, du har menneskene, da. Det er liksom atmosfæren her. Halla. Hallo. Hallo. Hva skjer her da? Hva er opplegget liksom? Nei, vi skal opp på taket og... Ja, kos oss. Ok. Wow, oi. Ja, nei, det er ikke lov å grille, så vi har kokt pølser i stedet for. Ah. Ja, kan vi bli med? Ja, kom av. Ok, nice. Regner du på? Ja, nice. Perfekt. Det er takterrassen. Oh, Norges beste takterrasse. Å, fy søren. Sykt fin utsikt. Ja, ja. Oh, deilig. Kom av. Ja, perfekt. Dypt i dine øyne ser jeg stjerner. Men bare hvis du bor i studenthus på Carl Berner.